Men du problematiserer ikke du formuesskatten med, liksom, med det faktum at liksom, det er veldig mange bedrifter må ta ut utbytte for å liksom, betale skatt, at man tapper selskap, og at det tærer veldig at det finnes bedre løsninger å gjøre dette her på? Ja, så kan du si at kanskje er det jo, på en andre side, så kan du vel argumentere økonomisk for at det å skape incitament til å investere i aktivitet som er så lønnsom og så produktiv, at kaste noe av seg til at man kan ta ekstra utbytte og kan betale ekstra formuesskatt, men det her er jo en balansegang. Og som sagt, jeg er ikke av dem som mener at vi skal ha formuesskatt bare for de at... For fordelingsårsaker liksom? Du... Jo, altså, jeg mener at vi trenger en formuesskatt. Hvis ikke trenger en formuesskatt, så trenger vi i hvert fall en annen skatt da, som gjør det at alle i Norge er med å betale. Fordi at det gir legitimitet og rettferdighet til skattesystemet. Men det er en balansegang, og det er ikke sånn at vi bare kan ta inn på en måte under vignetten jo mer, jo bedre. Og det er jo også sånn at hvis du drar til for hardt, så stemmer jo de her menneskene som utsettes for denne skatten, stemmer jo med føtteren, og så flytter de, og da taper vi alle sammen. Men det er jo ikke menneske, altså individen og nødvendigvis borgerne, formuesskatten går hardt ut, og det er jo næringslivet det her, for, som sliter veldig med at de må, altså, selskapene tappes. Da, så på en måte, jeg tror det er der det problematiseres formuesskatten i mye større grad. At det, ja, det er jo igjen, pluss at det er en konkurransefordel for utenlandsk kapital. Ja. For det er jo svensk eier i Norge, så slipper de jo dårlig formuesskatt, ikke sant? Ja. Eller tysk, eller amerikansk, eller hva det skulle være. Nettopp. Og da går jo den norske andelen ned som eier av norsk næringsvirksomhet, og vi ønsker jo definitivt at så mye som mulig skal være eid. Er nasjonalt. Og rikingene sier jo også, rikingene, nå var det litt sånn stråmann der, men sier jo gjerne at det er ikke så mye penger som kommer nødvendigvis i deres egen lommebok. Ting er jo gjerne i selskapet, bedriften. I bedriften. Ja, ja. Og det er jo riktig tankegang også, at mange tenker jo at liksom, når de hører om milliardærer, millionærer, at liksom, de sitter med en helt sinnssyk stor sparekonto, eller en høyrentekonto, eller hva slags på en måte, portefølje de måtte ha, men veldig lite på en måte er likvide midler, da. Men poenget er, igjen av det tilbake til, jeg tenker at det er et doseringsspørsmål. Jeg mener at det er tre hensyn som skal ivaretas. En, det er superviktig å ha norsk eierskap, det er superviktig å bygge opp private kapitalbaser rundt forbi hele landet, ideelt sett, fordi at det har så mye å si både for nasjonal verdiskaping, utvikling, innovasjon, og det er bra for Norge. Men så er det også sånn at vi trenger å ha et skattesystem som er rettferdig, der alle sammen vet at alle sammen er nødt til å betale. I Norge så er jo det på lønnsinntekt, så er det jo veldig sånn at jo mer du tjener, jo større andel betaler du. Ja. Og så kan det ikke bare være sånn at fordi at det er kapitalinntekt, så skal du på en måte slippe av kroken. Det er en sånn rimelighetsbetraktning. Og til slutt så er det jo et provenyspørsmål, altså hvor mye skal du trekke inn for å saldere statsbudsjettet og ha tilstrekkelig med penger til alle mulige gode formål. Alt fra bygging av universitetsbygg til studielån og stipend og veibygging og hva det nå skulle være for noen ting. Og så må vi da finne det balansepunktet. Og det er jo egentlig, der tror jeg store deler av norsk politikk faktisk har stått. Og, altså, den forrige regjeringen gikk jo til valg på å ta bort formuesskatten, satt i 8 år, den ble ikke fjernet inn. Den ble kanskje mot strammet inn, ikke sant? Så, og vi har nå i hvert fall ikke sagt at vi skal fjerne. Nei. Men at du har en diskusjon rundt hvordan den innrettet og hvor hardt den rammer, mener jeg helt legitimt og helt nødvendig. Og så er jeg litt spørrende til alle dem som sier det, at her kan vi bare dra til å kreve inn enda mye mer, fordi at det får, da blir det mindre ulikhet i Norge. Vel, altså, det er ingen i Norge som får det bedre av at alle får det verre. Så forutsetningen må på en måte være at alle får det bedre, vil jeg mene.